Kjære alle sammen, hjertelig velkommen skal dere være. Jeg håper dere forsyner dere godt av mat og drikke, og jeg ønsker dere lykke til med festen og dansen. Jeg vil takke alle de unge og vakre damene som tok imot min innbydelse. Det er stor glede å se dem her i dag. Det vil i tillegg bli servert nattmat rundt midnatt. Hvis det er noen som mangler noe, så bare henvend dere til tjenerskapet. Vi vil gjøre alt vi kan for at dere alle sammen skal hygge dere. Nå kan dansen starte! Og Kristin, spill om til dans!